Holder du den, da tror jeg du sitter fint I det utover dagen om morgendagen også. Ja, vi satser på det beste, så det bare trå flatt. Lykke til videre. Tusen takk. Ja, vi I gang med det siste der nå. Her det en grad med siden av Kronosmesteren I 2017. Bakkerfettet der, flyker det over til alle mulige kanter, men foran der så det slått ikke her, foran en grand da. Det mulig på alle fire igjen, du som ser det? Ja da, alle er med her nå, alle på plasjen som gikk med trea der. Slått ikke her, over grand unna? Ja, slått ikke her, holder grand unna seg, over seg da, 371 der da, Tom Larsen. Vi kan ikke si det langt. Vi har med oss Per-Ovar Haugom, inntil 12-22, 29-22.